Ja, det var ikke verst. Ja. De siste 14-15 årene, er det vel, så har jeg holdt mellom 1000 og 1500 motivasjonsforedrag. Så jobben min på en måte da, det å inspirere folk da. Så det kanskje noen som tenker ja vel. Det har vært litt sånn underlig, fordi det ofte sånn at det kommer folk opp til meg etter at jeg har pratet, og så sier de kanskje noe sånn som at du Henrik, det var spennende altså, men det er jo ikke noe, det er ikke noe nytt. Og jeg tenker av og til at nei, men bruker du det? Det er andre kanskje som sier, som kommer til meg og sier at ja, det du snakket om der, vet du, det jo altså, det jo på en måte, det jo ting man vet på en måte. Og jeg tenker igjen, ja, men gjør du det? Og jeg litt sånn opptatt av jeg føler at det er et gap mellom på en måte kunnskap og anvendt kunnskap på sett og vis. Jeg har tatt med litt avansert AV-utstyr her. Det er nesten som om, altså, en ting er hva man vet på den ene siden. Men så er det på en måte en, hva skal vi si, en form for kløft da, mellom det folk vet og det de faktisk gjør. Henger du med? Det er ikke alltid på en måte. Jeg pleier å gjøre en sånn liten markedsundersøkelse når jeg prater om de tingene her. Veldig sånn uformell markedsundersøkelse. Jeg tenkte jeg skulle ta den her nå. Er det noen som røyker her? Få se. Ærlig nå. Ja, det er faktisk det. Og det, jeg blir jo litt sånn, nysgjerrig. For jeg tenker, hvorfor røyker dere? Er det noe informasjon dere har gått glipp av på veien? Det dere som ikke røyker, er det noen av dere som noen gang har sittet og sett på en som sitter og damper og røyker, og som plutselig titter ned på pakka si. Herregud. Dette var nytt for meg, har du sett? Altså, du vet det jo. Det er rart, men altså, det er en del ting som vi mennesker utmerket godt vet at vi ikke burde gjøre, og som vi likevel gjør. Altså, det er ikke bare røyking, det er det. Men det kan være andre ting av det. Ja, titt på kollegaen din eller kompisen din neste gang det står i barn. Og jeg lover deg, du kan møte på kommentarer som dette her. Jeg burde ikke drikke mer jeg nå. Altså, oppegående folk, altså intellektuelt oppegående folk. Men det er underlig, men noe av det som kanskje har forundret meg enda mer, det er hvor mye mennesker vet at de burde gjøre, men som de ikke gjør. Har du lagt merke til det? Har du lagt merke til hvor mye folk flyr rundt og burter? Har du lagt merke til hvor mye folk driver og burter? Er det noen her som driver med burting? Ja, det var flere. Vet du hva? Jeg synes det fascinerende. Altså, burting har blitt den nye folkesporten. Jo, men altså, folk driver og burter på jobben, vet du. Ja, jeg burde ha tatt tak, det burde jeg gjort. Jeg burde ha svart på den mailen, jeg burde ha gjort for lenge siden. Jeg burde ha sagt for at sånn går ikke an å oppføre seg, altså. Jeg burde ha vært sjef, jeg. Jeg burde ha stillingen hans. Eller er det noen som driver med burting hjemme her, er det? Ja, det, altså, folk driver med burter hjemme. Jeg burde ha tatt bedre vare på helsa, vet du. Jeg burde ha spist sunnere. Jeg burde ha gjort et eller annet med livet mitt. Jeg burde ha tatt bedre vare på familien. Jeg burde ha ringt litt flere for det. Jeg burde ha... Altså, du er jo ferdig med å burte deg helt i filler. Vet du hva, du kommer jo til å ende opp, vet du, som gammel i gyngestolen og tenker, du verden, og jeg har burta. Kanskje jeg burde skru av det dryppet. Ja, men hvorfor driver vi med den burtinga? Hvorfor driver folk med det her? Jo, vet du hvorfor? Jo, for det er jo så fantastisk praktisk, for da vet du at du slipper å gjøre det. Det er jo det som er så fint med burting. Det blir nesten som å si til hjernen sin at du burde ta tak, og hjernen bare, ok, så det blir ikke noe av, altså. Nei, det er bare å slappe av. Altså, burting er jo uforpliktende greier. Det er klart, du må for all del ikke begynne å gjøre alt det du burde gjøre.
For det har du ikke tid til. Men det som jeg synes det på en måte er synd da, i de tilfellene hvor det er ting du føler at du virkelig burde. Og så blir det med burtinga. Når det er ting, enten det er jobbmessig, eller om du er student, eller hva det er, du tenker at det der, det er jo viktig for meg, det burde jeg virkelig, og så blir det ikke noe av. Og da tenker jeg, finnes det noe alternativ som er litt mer konstruktivt enn å drive med burting? Ja, det finnes jo et da, som mange kanskje har brukt, og det er at de driver og prøver. Er det noen som har prøvd det? Vet du hva? Prøving er omtrent like utbredt som burting. Altså, jeg er sikkert mange her som har opplevd det. Folk der hjemme som sier at ja, det er jeg lover, jeg skal prøve å skjerpe meg. Skjer det? Nei, de skal jo bare prøve. Altså, det er noe intenst halvhjerte over det. Altså, det er helt utrolig. Folk prøver de underligste ting. Vet du hva folk sier til meg av og til? De sier, Henrik, jeg prøvde å ringe deg i går. Jeg tenker liksom, ja, sleit du med siste siffret der, hva som plager deg? Men enten så ringer du, eller så ringer du vel ikke. Det er ikke noe sånn, nei, jeg prøvde, jeg kom ganske langt, altså, men så... Altså, det var jo ikke du som prøvde å ringe, det var jeg som prøvde å ta telefonen, det var jo der jeg skar seg. Men igjen, det som er problemet da, det er at han har en tendens til å ikke bli noe av ting vi prøver, er ikke sånn da? Det blir ikke noe av, akkurat samme som burtinga, det blir ikke noe av. Det verste er jo folk som er så avansert i huet at de driver og kombinerer dette greiene her og tenker at det burde jeg prøve. Det blir hvertfall ikke da. Det er jo helt håpløst. Men jeg har faktisk tro på at språket vårt, altså til og med det vi har oppe i huet, det påvirker oss mye mer enn det vi aner. Altså, dette har man jo oppdaget for lengst da, innenfor liksom, psykologifaget, om det heter kognitiv psykologi eller neurolingvistisk programmering, eller hva noe en heter. Men jeg tror det virkelig. Jeg tror faktisk at du kan gjøre noe så enkelt som å gjøre om på ordvalget. Så kan det skje en forandring. Altså bare, altså, kutt ut burting og prøving, og begynn å snakke om hva du skal. Ikke hva du skal prøve, nei, bare skal. Ja, eller skalling da. Jo, men altså skalling har jeg tro på. Jeg har i hvert fall veldig mye mer tro på skalling enn på burting og prøving. Altså, hvis du følger meg på den, folkens. Det er forskjell på å si jeg burde ha prøvd å slutte å røyke igjen, kontra å si jeg skal slutte å røyke, for det er nesten så hjernen sier, åh, shit, når da? Men det er forskjell på å tenke at jeg burde ha tatt tak i livet mitt, kontra å si jeg skal ta tak i livet mitt, for det er nesten så hjernen sier, oi, lista er lang, hvor hadde du tenkt å begynne? Og det er noe med på en måte å berede grunnen for å ta det første skritt i det minste. Problemet er at vi nærmest programmerer huet vårt til å jobbe konstruktivt og destruktivt mot oss. Altså det er nesten så undervisheten kreerer gode unnskyldninger. Snarere enn hvis du skaller da. Da gir du på en måte underbevisstheten en form for annen. Ja, det er klart. Altså, nå er ikke jeg så naiv da, at jeg tenker med en gang du har sagt ja, da jeg skal bli et bedre menneske, så skjer det. Altså, jeg tror du må legge trykk bak. Jeg tror du må si at det skal skje. Jeg tror du må gå frem og tilbake kanskje 2 timer på stuegulvet ditt og tenke at det skal jeg. Altså, hvis, ja, nå skal jeg. Nå har jeg drivet med burting en stund. Det der skal skje det nå. Nå skal jeg. Nesten så gjerne liksom, mener du det? Ja. Jeg skal. Det er sikkert mange som tenker at ja, det blir jo bare ord da. Det er jo som jeg sier at jeg burde, eller om jeg skal, det blir jo ordkløyveri, spør du meg. Jeg er enig, altså, det er jo bare ord. Men jeg er helt sikker på at alle i salen her, kanskje flere ganger i livet har opplevd å høre en tale som virkelig rørte deg, har du opplevd det? Noen som sa noe i en eller annen sammenheng hvor du kjente at, oi, den traff. Nå skjedde det noe med meg på en måte. Nå ble jeg kanskje beveget i en eller annen retning, har du opplevd det? Men det også var bare ord. Det var bare ord, det var bare luft i bevegelse. Som gjorde at du ble beveget i en eller annen retning. Da kan du lure på, hvem tror du det er som beveger deg med ord hver eneste dag? Hvem er det som holder tale for deg hele tiden? Hvem er det? Kjæringa fikk jeg som forslag i gang.
Hvem er det? Hvem er det som holder tale for deg hele tiden? Deg selv, ja. Og da er jo spørsmålet, hva er det du velger? For jeg mener det er et valg. Hva er det du velger å putte inn i den talen? Velger å putte inn for eksempel, nei, dette kommer til å gå til helvete. Er det en god tale? Ja, det er helt umulig å få til bort på jobben hos meg. Det er helt umulig. Er det en god tale? Ja, det er lett. Titt på kjæringen så skjønner du. Altså, er det en god tale? Vet du hva? Du skal være forsiktig med hva du putter inn i talen din. For det sitter nemlig en eneste tilhører i salen. Med optimale lydforhold. Hjernen din. Og han sitter her og svelger alt rått. Han tror på deg, vet du. Sånn sitter han. Sier det, sier han. Verst, jeg har hørt. Åh, skinn og bein. Åh, sånn. Og tar alt til seg. Det kan vi for så vidt være glad for da, hvis du tenker på alternativet. Men det er noe at hjernen tror. Så skalling, vet du hva? Skalling er bra. Jeg har vært borte i folk som har begynt med det. Det funker, vet du. Det er klart, litt tilbake hit da, så er det jo det er en faktor til som kanskje nesten er enda viktigere, fordi det er også en del ting her som vi flyr rundt og gjør, som vi ikke engang vet at vi gjør. Vaner er noen som kaller det. Vet du hva, jeg snakket med en, det er sikkert bare tull, men jeg snakket med en svensk hjerneforsker. Han sa noe om hvor mye av livet vårt er vaner, altså hvor mye av det vi gjør hver eneste dag, kan du tenke deg? Hvor mye av det du gjør hver eneste dag er ting du ikke tenker på? Er det noen som har noe i det? Hva tror du? Hvem sa det? Så du går stort sett rundt og svimer? Det verste er at det er jo spot on. Det er spot on, i hvert fall ifølge denne svenske hjerneforskeren. 98%. Og da er det kanskje noen som tenker, det var mye. Men jeg tenker jo mer, det var da enda godt. Ja, men tenk om vi skulle fly rundt og tenke litt. Jeg tror det hadde vært slitsomt, eller? Tenk om du måtte tenke. Tenk deg det hver gang du møtte et vannglass. Jeg mener jeg har vært borte i dette greiene her før, ja. Så... Ja, stemmer det, sånn var det. Tenk deg det, ja. Hver gang du setter deg bak rattet på bilen, så er det sånn, tre pedaler! Ja, klart. Ja, men det hadde vært utrolig slitsomt liv. Heldigvis så er det sånn at det på en måte, det går på autopilot, sånn stort sett, 98% av tida. Og det er på godt og vondt, for du har jo mer av både gode og dårlige vaner inn i det der, da, ikke sant? Det er jo, og dette her er jo enkelte arbeidsgivere, blant annet, som ser på en litt, som en utfordring, rett og slett. For det er de færreste som jobber 2%. Jeg vet ikke om du kjenner noen. Nei, jeg har bare en 2%-stilling, jeg, så... Jeg jobber han hver torsdag i mars, jeg har alltid gjort det, jeg. Så jeg har meg huet på jobb, da, kan du si. Nei. Nå er det noe en gang sånn at de der, de gjelder jo på jobb også, eller i studiene, eller hva det nå enn er du holder på med. Så det å... Men det er klart, det å ha gode vaner, det er jo ikke noe vanskelig. Jeg synes jeg ser det på folk som virkelig lykkes. Enten de er profesjonelt eller privat, så er det ikke fordi at de har en kampanje på gang. Det er ikke nødvendigvis fordi de er så utrolig, hva skal vi si, mye mer disiplinert enn andre, men kanskje de har rett og slett bare et litt mer lønnsomt sett med vaner, altså måter å gjøre ting på, måter å tenke på, måter å, hva skal vi si, vanemessige måter å planlegge på, eller hva det måtte være. Det virker som det ligger på autopilot hos de også, de som lykkes. Og da tenker jeg... Hva er det som skiller? Hvorfor får ikke jeg til noen? For det er sikkert noen som lurer på, ja, hvis du har drevet med motivasjonsforedrag og sånt, da har du vel fått til noe? For det, alle har jo det. Man har besteget et eller annet fjell, eller fått til noe sånn, ja. Det som er spesielt med meg da, at jeg har ikke fått til noe. Ikke fått til noe som helst. Men jeg har begynt å se etter, hva er det som skjer oppe i hodet mitt da? Hvorfor er det, når man vet hva man skal, og når man vet at her har jeg virkelig lyst til å ta tak, hvorfor er det da sånn at man, og jeg tror faktisk at man ramponerer det litt for seg selv, rett før man setter i gang. Altså på en måte, det er nesten så du er på kanten av beslutning. Jeg gleder meg til et foredrag som skal komme litt senere i dag, som handler litt om det der. Fordi jeg tror noe av det, selvfølgelig ikke alt, men noe av det, som kan skje og som roter det litt til for oss, det er at vi begynner å surre med tallene.
Altså en gang I livet så lærte du å telle, vet ikke om du husker det. Det startet litt 1 2 7 3 7. Og så fikk du det på stell, du kom til både 10 og 20 og 100, men nå har du blitt voksen, da har du begynt å tulle. Med de enkleste tallene. Særlig når du skal da telle, når du skal forsøke. Altså, folk sier at ja, men jeg kan godt prøve å endre en vane, og vi har allerede pratet om det med å prøve. Og når folk skal prøve å endre en vane, så teller de så rart. For de teller sånn som dette her, vet du hva de sier? Ja, vet du hva, jeg har prøvd det der en gang, ja, det var ikke noe for meg, altså. Faktisk prøvde det. Mens her, ja, vet du hva, jeg har prøvd det der to ganger, altså det var veldig unaturlig for meg å gjøre det på den måten, så nei. Mens her, så har du ikke prøvd tre ganger, vet du. Man har prøvd mange. Det verste at her, så har du prøvd alt. Vet du hva, det er så mange, altså, det er sånn teller voksne folk. En, to, mange, alt. Jeg har ikke tall på hvor mange der som har sagt det til meg, Henrik. Jeg lover deg, på jobben hos meg, jeg har prøvd alt det. Og jeg tenker, jøss, hvordan var det å pisse i kryss med sjefen? Nei, det har jeg ikke prøvd. Nei, men da har du jo litt igjen da. Det er noe med at altså, alt er forferdelig mye, det. Alt er ufattelig mye. Hvor mange er det her som har barn? Hvor mange av dere har barn, får se? Hvor mange har barn? Ja, det var ganske mange. Husker du når du skulle lære minsten å gå? Husker du det? Hvor mange forsøk synes du var greit at den fikk? Jeg gir deg 4. Dette tror jeg ikke du fikser. Jeg lurer på om du skal krype, jeg er sånn som fatteren. Hvor mange forsøk fikk den? Hvor mange forsøk fikk ungen? Uendelig, ja. Uendelig, altså, eller så mange forsøk som var nødvendig, hva? Og da er jo 10 millioner kroner spørsmålet. Hvor mange ganger i voksen alder har du gitt deg selv så mange forsøk som er nødvendig for å endre på noe som er viktig for deg, og hvor mange ganger har du gitt deg når du har prøvd alt? Noen gidder jo ikke engang å prøve en gang, for de bare vet det ikke går. Genene. Dette greiene her. Jeg må jo si det, jeg er veldig glad for at vi lærte å gå da vi var barn. At vi ikke skal ta tak i det greiene. Hvordan hadde verden sett ut da? Hæ? Da kan du snakke om 98% hadde vært den krypende sorten. Hva da? Gå? Nei, jeg har prøvd alt, jeg, så det, ja. Vet du hva? Vi skal være veldig glad for at den gangen du lærte å gå, så kunne du ikke telle. Det skal vi være veldig glad for. Tenk deg, dette ned på bæsjebleia, så dritten skvetter gang nummer 3739, og tenker, ja, vi kliner til igjen. Den gangen så gikk det. Og du kan lure på hvor sitter entusiasmen hen. Vet du hva, folkens? Lykke til med skallinga. Det er bare å kline til, for entusiasmen den sitter her, og den er medfødt. Takk for meg.